Denne måneden her så skal vi snakke om Leatherman. I dag så skal vi altså snakke om Leatherman. Jeg har forskjellige Leatherman, og jeg skal ta for meg hver en av dem og forklare hvorfor jeg har forskjellige typer Leatherman. Her har jeg altså samlingen min med Leatherman som jeg bruker. Leatherman Wave, Leatherman Charge, Leatherman Surge, Leatherman Rev og Leatherman Style, CS og Raptor. Det er de modellene av Leatherman som jeg har. De to der er i utgangspunktet nok så like. Små designendringer på eller forskjellige på dem. Men forholdsvis like. Hovedforskjellen er det at Charge, den har ytterplater, ramme, kan du kalle det, i titan, mens den her Waven er i stål. Ellers innvendig er det mye likt. Hvis vi ser på her, så har du da en serratert kniv på den siden, og du har et diamantfil på den siden, en grovfil her på den, og en grovfil under der i tillegg. På motsatt side så har du da vanlig kniv, og et sagblad som jeg må åpne bak her. Sagbladet er slik at det kan du både bruke til å sage med, men du kan også bruke det som en streiker på et sånt ildstål. Det er de 4 utvendige som er lett å åpne med ei hånd på knivene, og på fil og på sag så er det greit å bruke 2 hender. Dette minutt så har du selvfølgelig tonga. Dette er den gamle, det har fått en ny utgave nå som heter Wave Plus og Charge Plus, som da har utskiftbare tenner, for å si, på denne her. Her har du gripetang, flat gripetang ytterst, avrundet gripetang her til mer sånn avrundet ting, kutter innvendig, og så har du da litt sånn avrundet her som du kan bruke eventuelt for å ta på litt mer avrundet ting der også, hvis du ønsker å eventuelt kutte av ting der. Så har du innvendig her, så har du på Waven, så har du da en bitsholder, og så har du her en liten boksåpner, flaskeåpner, og helt i det hakket her, det er da for oss å eventuelt spesielt å bruke på når du skal ha ledninger som du skal komme inn til kjernen på, for eksempel. Motsatt side så har du en flat skrutrekker, nok en bitsholder for små bits, for eksempel til å stramme skruer på briller og den slags, og socks på den her. Chargen i utgangspunktet ganske lik. Hvis vi ser på kniven, det gjelder begge to for så vidt, så er den vanlige kniven, den er flat her oppe. Den serraterte har en liten sånn hakk her, som gjør at du vet at du kan kjenne ut med fingeren at det er den serraterte siden. Den her har da en trådkutter i tillegg. Ellers er det likt utvendig. Tonga er lik, bortsett fra at her har du da en ekstra holder her ute på den. Litt usikker på det på de nyere utgavene, det er jeg ikke sikker på. Her har du 2 bitsholder, en for store og små, og så har du en bitsholder til på den siden her, pluss den samme, skal vi se, boksåpner, flaskeåpner, wirekutter, eller wiresplitter som det var på den andre, på Waven. Det er en gammel utgave, den kjøpte jeg
Jeg ikke det er mange år siden, det kostet bare 500 kroner, og i dag tror jeg den koster 2500, så den har øket litt i pris. Sikkert fordi at titanium har blitt vanskelig å utvikle. Den har blitt forbedret. Denne versjonen her er vanskelig å klemme sammen. Så da må du faktisk, for å få denne sammen, så må jeg da faktisk klemme sammen her i midten først, og så kan du ta det sammen. Det er ingen annen. Surgeon, det er en større utgave av den her. Den ser at den er lengre. Det betyr at du har en lengre kniv, rett og slett. Ellers så er det fiksalatert kniv på den også. Her har du stor sjoks på utsida. Den er ganske god faktisk. Også på den andre siden så har du utskiftbar med vanlig utskiftbare blad. Her har du da en sag, slik som på den øvrige. Nok en gang fullt brukbar som streiker. Ja, det er ikke så god den her, for jeg måtte ta vekk noe skraping her. Men sånn er det i hvert fall. Den er like god egentlig. Der kan du skifte ut med filer og alt som du ønske. Det er bare vanlige bajonetter på den der. Så den er ganske grei. Slik sett veldig kjekk egentlig. Inni større hue på den der. Her er det da utskiftbare avbiter her. Ellers her så er det bitset og samme type åpner som på de to andre. Og på den siden her så har du da stor og liten flat skrutrekker og en syl som du kan bruke for å sy med i lær eller grovere materiale. Så det var Surgeon. Rev er en forenklet utgave. Litt sånn avrundet, fin og grei å holde i. Den har en sånn belteklipp, så du kan feste den på i sekken, som jeg har gjort. Eller i bukselomma, hvis du ønsker det. Den er såpass liten at den er ikke så ille å ha i bukselomma. De andre her de er litt for tjukke til å ha i bukselomma. Men her er det vesentlig smalere. Her har du kniv utvendig. Litt mindre kniv enn på de øvrige. Litt mindre tong også enn på de øvrige. Og så, når det gjelder de forskjellige tingene her, så er det, her har du samme verktøyet som på øvrige. Her har du en fil og centimeter tommemål på den siden der. Og her har du en, jeg skal kalle det der, kjekt å bruke når du skal åpne pakker og slik. I hvert fall. Og så på den siden her så har du da rett og slett en stjernetrekker og en skrutrekker. Så må vi se. Det lønner seg å trykke under her for å få den ut. Sånn. Ja. Det er litt enklere versjon, altså, rett og slett. Stylen. Knøttliten kniv. Den kniven er så liten, den skal det være ofte ha med seg på fly. Ellers så er dette her en soks. Rett og slett. Så har du også en tilleggsfunksjon her, at du har... Oi, jeg har litt vanskelig å få ut nå. Der sitter den her. Det kan jeg bruke for å ta ut ting, så dette her er altså en der var det på plass. Ja, og så var det fil her i tillegg. Jeg må ta den ut. Sånn. Skrutrekker ytterst. Og ja, form for diamantfil der. I tillegg så er det da karabinkrok her, som nå kan brukes som flaskeåpner. Siste, Raptoren. Det er rett og slett bare en vanlig, kanskje ikke så veldig vanlig, men det er i hvert fall en soks, som type med, som du bruker
medisinsk. Den ganske solid og sterk, sammenleggbar. Så har du også en mulighet her for å ha en åpner til å bruke på for eksempel sikre seler og slike ting, hvis du skal få folk fort ut. Pluss at det der firkanten der, det skal være for å åpne gassflasker, oksygenflasker. Her har du da for å feste i bukselinningen da. Så har du her da for å kabbe opp den greien her, for å kabbe opp ringer som sitter fast på en pasient. Så her kan du da legge sammen. Her er det da centimetermål da. Kjekt å ha når du skal finne ut av stort sår for eksempel. Ruteknuser bak her, og her for å feste for å ha en snor i eller tilsvarende. Så det er altså de forskjellige leddermennene som jeg har. Og bruker jeg dem da til. Waven, det er den som jeg bruker til daglig. Det er den som jeg har i arbeidsbuksa. Chargen, det er da den som jeg har på vanlige turbuksa. Surgen, den har jeg på lengre turer. Reven, den har jeg i dagssekken min, den som jeg har med meg til daglig. Altså ikke tursekk, men den som jeg har når jeg skal på møter, har liggende i bilen og så videre og så videre. Den her, fin å ha i førstehjelpssett. Dette her har jeg hovedsakelig på meg når jeg har førstehjelpstjeneste, eller redningstjeneste. Så det er liksom det jeg bruker dem til. Andre ting som er viktig å nevne av forskjellig er at den stålkvaliteten her, skal vi se, det tror jeg stender på knivbladet, eller husker jeg feil? Det stender ikke. Ganske ordinært stål. Her er det et bære stål. Så er det 154 cm. Skal vi se, her stender på denne her kanskje? Nei, men det er ganske ordinært stål både på Surgen og på Waven. Surgen, der bruker jeg kniven hovedsakelig til matlaging. Det er liksom når jeg skal på langtur, så er det den jeg bruker som matlagingskniv. For da har jeg den vanlige tollekniven jeg har i beltet, den bruker jeg til andre oppgaver. Så da er det da en ren kniv og en skitten kniv. Så det rene kniven er den som går til matlaginga, rett og slett. Den reven her, den bruker jeg veldig, veldig lite egentlig. Den ligger jo, som sagt, i en sekk, så det er ikke så ofte jeg har behov for det, men det har jeg en tilgjengelig hvis det skulle være behov for det. Den her er kjekt som sagt å ha et førstehjelpssett. Den her er koblet på et sånt klips her, så jeg kan feste den i ting, slik at den ikke forsvinner så fort. Jeg har hatt en sånn før som har forsvinnet. Så det er greit å ha på det. Så er den her også koblet akkurat nå, tilfeldigvis er det da bare koblet på noen små plastikkarabiner, slik at jeg har dem tilgjengelig bare. Den waven her er den andre waven jeg har. Jeg hadde første generasjons wave som så litt annerledes ut, var litt smalere, tror jeg. Men den mistet jeg. Jeg husker ikke om det var begynnelsen på 2000-tallet eller når det var. Så kjøpte jeg den her året etter, tror jeg, for da var jeg savnet etter å ha savnet et leddermenn, var veldig stort, så da kjøpte jeg Chargen, som da var veldig billig. Og så, når jeg begynte å gå på litt lengre turer, sånn ukesturer og sånt, så fant jeg ut at jeg ville ha en ordentlig solid rakker som den der, som har da utskiftbare ting og tang, så jeg kan ha litt forskjellige, ta bruken til et litt mer solid verktøy da, rett og slett. Men han er litt for tung til å gå med til daglig, synes jeg. Men han er definitivt den mest solide av de som ligger der, og kanskje den mest fleksible også. Reven, den er kall den en nødløsning, men det er veldig kjekt at du har en sånn tilgjengelig, for da vet du at du har en kniv og den muligheten tilgjengelig. Men den har ikke så mange funksjoner, og det kan hende at jeg savner en god del av de andre funksjonene, rett og slett. Ja, så det er altså da mine leddermenn. Hvis jeg skulle valgt bare en her, av disse her, så tror jeg nok at valget mitt hadde ligget på enten Chargen, hvis den har råd til den, eller bare Waven. De er som sagt så å si identiske. Det eneste forskjellen der er bare noen småting. Litt bedre kvalitet på Chargen, det er liksom luksusutgaven av den.
men ellers så det ikke så store forskjeller. Så det min anbefaling i forhold til valg av Leatherman. Jeg synes jo det er viktig å ha en Leatherman. Jeg synes de føler seg nesten litt naken uten, rett og slett. Da skal jeg ta og vise litt an hvordan jeg bruker, eller hvordan jeg har disse Leathermanene til daglig. I min arbeidsbukse så har jeg en egen lomme for Leatherman. Veldig kjekt. Det lett tilgjengelig. Og i og med at den ligger på framsiden her, så den ikke så veldig i vegen, slik som kan være på sidene, hvis du har den i beltet. Det å ha Leatherman lett tilgjengelig veldig vesentlig for meg. I løpet av dagen så bruker jeg den flere ganger ofte. Og jeg foretrekker nok å ha det i beltet, eller egne bukselommer, slik som jeg viste på Garphyttan-buksa som jeg har. Eller så kan du selvfølgelig ha den i lomma. Men som sagt, jeg synes de blir litt for grovet å ha i lomma, og tar litt for stor plass. Du kjenner dem litt for godt og med litt for mye i vegen. Men modellene finnes med sånne der klips, så du kan bare feste den til, ja, så du kan feste den til lomma. Så det kan jo være en løsning for enkelte. Ellers så finnes det forskjellige tasker, både i lær og nylon. Både taktiske nylon og sånn litt mer vanlige nylon tasker. Jeg har litt forskjellige tasker til de forskjellige. Min erfaring at taskene, hvis du bruker dette her daglig, så varer de ikke evig. Du må skifte dem ut hvert, ja, andre-tredje år i hvert fall, tenker jeg. Ofte så kan det være for at det blir for slapt, at leddene begynner å dette ut, det litt trasig. Ellers så, i hvert fall på lær så det typisk. Ellers så blir nylon slitet ut, og så videre og så videre. Det er an selvfølgelig å få laget seg egne lærtasker, eller andre tasker. Eventuelt bare bruke andre plasser for å ha det Leatherman. Men for meg, som sagt, er det vesentlig å ha den tilgjengelig, da. I og med at jeg bruker den daglig til flere forskjellige oppgaver. Både for å, veldig ofte så er det for å ha, ja, åpne post og sånne ting, altså pakker liksom, som kommer i posten for eksempel. Veldig kjekt å ha en kniv eller en sånn mulighet tilgjengelig. Så er det for å drive med preppe mat, eller for å helle fasting, også klemmefasting som er kanskje for varme, eller litt småting som må fikse litt på. Da synes jeg den der Leatherman, tonga på Leatherman er ganske kjekk å ha. Og i og med at det er sånn multigrip-tong, så kan du bruke den til forskjellige ting. Både som avbiter, for å helle fast på det runde og flate ting. Er det noen forbedringspunkter? Jeg har egentlig ikke klart å slite ut noe av Leatherman jeg har. Jeg har som sagt mistet noe. Og den chargen som jeg har, den første utgaven der, den første generasjon, den har nok en liten konstruksjonsfeil, tror jeg. Så den har blitt forbedret. Jeg vet at den utgaven du får nå har ikke de problemer som jeg nevnte med lukkinga. Så den er et trygt valg slik sett. Det er jo som amerikansk stål generelt, så er det veldig høy hardhet. Jeg bruker lang tid på å slite ned stålet på, eller at det tok lang tid før jeg måtte skjerpe stålet på mine Leatherman. Nå bruker jeg kanskje ikke kniven sånn kjempeofte til harde ting, da, men uansett så vil det bestandig være behov for oss å skjerpe kniver. Det har liksom ikke vært det har tatt år mellom hver gang jeg trenger å gjøre det. Jeg har nok brukt Leatherman nå i 25 år til sammen, tenker jeg. Og det er jo vel en 25 års garanti på Leatherman faktisk, så jeg har enda mange gode garantiår igjen på flere av de forskjellige jeg har. Du har like svarte utgaver av de forskjellige Leathermanene. De tror jeg er ikke rustfrie. Så nå må vi likeholdes mer. Men ellers er de forholdsvis vedlikeholdsfrie. Tror dere dette her rett og slett blir arvegods, altså? For så solide er de. Så, og jeg synes alle, det får opp til en hver en selvfølgelig, men i hvert fall, jeg skjønner ikke hvordan jeg skal klare meg uten Leatherman i hverdagen. Så den bruker jeg til enten å skjerpe blyanten, eller åpne post, eller
fikse ting, eller preppe mat, eller hva som helst. Nyttig til det utroligste. Samtidig så er det også veldig mange verktøy på den som jeg ikke har brukt. Er det noe som jeg skal kritisere, så er det kanskje det at du har sliter litt med i og med at ting ikke er sentrert. Altså når du skal bruke for eksempel bitsa og slikt noe, så blir det ikke rundt en akse. Aksen blir skeiv i og med at det ikke ligger midt på. Gerber har vel en sånn der midtjustert versjon på en av sine multitools i hvert fall. Så den er sikkert bare egnet hvis du bruker det mye til skruing. Eller så får du både tak i bitsforlenger, så du kan bruke vanlige bits. For dette her bitsa som du bruker på disse her modellene her er flate huer på, eller ikke huer, men ja, du får et hue nå, men de er flate da. Ikke runde som vanlige bits. Så du kan få kjøpt en forlenger som gjør at du kan bruke vanlige bits da, rett og slett. I tillegg så får du også kjøpt som tillegg et bitsett med mange flate bits for de som ønsker det. Spesielt searchen synes jeg er ganske nyttig med at du kan ha utskiftbare blad på den i forhold til sagblad. Så du kan ha både fil der, du kan ha baufil, forskjellige typer treverksblad og så videre og så videre. Så det er, som sagt, dette her er et produkt som jeg anbefaler alle å ha i utgangspunktet. For hvis du føler at du har behov for sånne oppgaver til daglig.